På dette seminaret så vil man jo da i tillegg til å møte andre som i den samme situasjonen som en selv, nemlig i en valgsituasjon, eller i en situasjon der man ønsker å revidere det man faktisk har. Så vil man møte en rekke leverandører. Jeg vil gå så langt som å si et meget representativt og ganske fullstendig utvalg av ledende ERP-leverandører. I tillegg til at man vil kunne møte partnere til disse systemleverandørene, og leverandører av tilleggsprodukter som beriker og gjør løsningen enda mer fullstendig. Jeg har lyst til å påpeke at dette seminaret egentlig er lavet både for leverandørene og for det åpne markedet, altså for kundene. Jeg tror det er veldig viktig at vi har et budskap som gjør at det kan være til glede også for leverandørene. Det betyr at leverandørene kan bli bedre, behøver profesjonaliseres og lære kundene bedre å forstå. Jeg tror at det at vi er samlet i ett rom, både kunder og leverandører, det er veldig bra med tanke på det partnerskapet som jeg ønsker skal etableres mellom kunder og leverandører.